Nå skal jeg prate litt om å sette opp telt, hvordan du gjør det. Før jeg starter så må jeg bare si at en ting som er veldig lurt er å sjekke oppsettvideoen på teltet ditt, på for eksempel YouTube. Alle teltprodusenter har en video for hvordan teltet skal sette opp, og alle telt har sånn litt forskjellige tweaks på hvordan det er smartest å gjøre det. Så hvis du er litt usikker på teltoppsett, så anbefaler jeg å gjøre det. Jeg gjorde det første gang jeg skulle ha med dette teltet ut. Da har jeg sett oppsettvideoen mange ganger. Så det var veldig hjelpsomt. Det første du gjør når du setter opp telt, det er å ta den posen her, og så putter du den et sted hvor den ikke blåser av gårde. Det er veldig kjedelig å ikke ha posen til teltet ditt når du skal ta det sammen igjen. Det neste du gjør er at du tar en bardunsnor, og så binder du den fast i noe som ikke kan blåse av gårde. Det gjelder særlig, det gjelder alle telt, men det gjelder særlig hvis du har et selvstående telt, sånn som dette er. For du vil ikke tro hvor fort de kan blåse kilometervis bortover vidda. Og hvis du står der da, og det er litt dårlig vær, så er du faktisk ganske føkt. Så det jeg pleier å gjøre, er at jeg tar sekken min, og så tar jeg og binder fast teltet i sekken. Skal vi se. Så det neste du gjør er at du sjekker, det er alltid noen snorer som skal være under teltet. Så det skaper sånn spenning mellom de ulike teltstengene. Så igjen, sjekk oppsettvideoen på teltet ditt, så finn ut de snorene på ditt telt, sånn at de legger nederst. Det er ikke noe krise hvis de ikke gjør det, men du kommer til å finne ut sånn halvveis inn i teltoppsettet, og så må du gjøre alt på nytt igjen. Og det er jo ikke alltid like kult. Så tar du fram teltstengene. Det pleier i hvert fall jeg å gjøre. Noen ganger så kan det være best å feste teltet i bakken først. Det kommer litt an på hvor du er. Så er det alltid sånn at telt de har gjerne fargekoder. Sånn at du vet hvilken stangkanal stanga skal inn i. Så på det teltet her så er det to teltstenger som er like lange. Og de skal da inn i den røde, nei, den hvite og den blå. Men så er det en som er litt kortere, og det er rød, og den skal da inn i den røde selvfølgelig. Det er også litt smart å sjekke på forhånd. Så da den andre stangen som er like lang. Den skal da inn i den blå. Og så er det sånn at noe som er viktig å huske på er denne stangposen. Det er akkurat samme greie som teltposen. Den stangposen jeg har, den blåser ikke så lett av gårde fordi at det er et stangledd i den. Men hvis du har en teltpose som er tom, eller en teltstangpose som er tom, så putt den i lomma. Det er også veldig, veldig kjekt å ha. Det er noen som tar alle teltstengene, og så setter de i hverandre først, og så legger de ut på bakken. Men jeg pleier å ta en og en, rett og slett fordi at jeg ikke har lyst til å tråkke på teltstengene mine. Da. Jeg er såpass klønete at jeg kan godt komme til å gjøre det. Sånn, så er det bare å hekte opp det her. Det her er veldig enkelt å ha med å gjøre, det teltet her. Så. Nå har jeg teltet satt opp. Men det er ikke festet enda. Men jeg pleier å sette det opp hvis det ikke blåser veldig, og hvis jeg har forankret teltet i sekken, og den sekken veier nok til at det ikke blåser av gårde, da pleier jeg først å sette det opp,
Og så går jeg inn i bare for å se at det ligger, at det står riktig på bakken, da, sånn at det rett. Går inn sånn her. Så sjekker jeg at liksom, da vil jeg gjerne prøve å ligge da. Vær så koselig, herregud! Nei, når jeg går inn og så sjekker jeg her at liksom, ja, det var riktig. Sånn at du ikke i løpet av oppsettet har klart å sette teltet ditt på en eller annen stubbe eller rett og slett drit, fordi det har du ikke lyst til å ligge på. Så etter jeg har gjort det, så har jeg kommet til å liksom forankre teltet. På akkurat det teltet her, så har det ekstra forsterkninger på stengene. Da tar du bardunsnora, så drar du den runde rundt sånn her, for å stabilisere teltet enda mer. Det gjør jeg alltid på, når jeg er på fjellet, uansett om det er fint vær eller spådd pent vær eller ei. Fordi at det kan bli skikkelig ruskevær, alltid. Så det er lurt å tenke på. Hvis jeg er inne i Oslomarka og vet at det blir kjempefint vær, så gjør jeg ikke det. Det skal jeg ærlig innrømme. Sånn, da bare strammer det her. Dess lenger de er, dess bedre er det, men her er det ikke så veldig dårlig vær. Så da. Det er veldig morsomt at det er mange som på en måte har dette som en sånn skikkelig hurdle av hvordan skal jeg gjøre det her. Så jeg er usikker. Veldig lurt å alltid sette opp teltet sitt og øve seg litt på det før du drar av sted. Så ikke første gang du setter opp i skogen, det er veldig dumt. Men øve deg i hagen eller i en park eller noe sånt. Og så lærer du deg det. Det er ikke vanskelig. Hvis du har sånn som her, at det er veldig mye stein i grunnen, så kan du bare sette den ned sånn halvveis, og så tar du en stein, og så legger du den oppå sånn her. Da sitter den. Dette her er ikke kvantefysikk, det er kjempeenkelt å lære. Bare når du har fått deg telt, se videoen på YouTube. Sett det opp i hagen, eller sånn som jeg gjorde når jeg fikk telt og ikke hadde hage. Da satte vi opp i Frognerparken. Så øv deg et par ganger til å føle deg trygg på det, så tar du det med ut. Det går så fint.